Velkommen til finaledagen her på Lyngås motorbane i Lier ved Drammen. Det vil si, det skal først kjøres to kvalifiseringsomganger, i tillegg til den som ble kjørt i går, før finaleheatene er klare. Og i dag er heldigvis været atskillig bedre enn i går. Det er lettskyet med nesten helt blå himmel, sol, og tusenvis på tusenvis av tilskuere er på plass allerede. Ser vi på resultatene i divisjon 1 fra gårsdagens kvalifiseringsomgang, så ser vi at Eivind Oppland, regjerende europamester, han var raskest og har fått ett poeng altså. Nederlenderen Jos Kuipers på annen plass med Bjørn Skogstad på tredje. Opplands hardeste konkurrent i kampen om EM-titlen, Lasse Sellström fra Sverige, fikk fjerde beste tid, mens utenfor denne lista, Gunnar Kittelsen ble nummer 8 og Per Engseth nummer 9. Det er bare 5 norske førere som er blitt europamester i rallycross. Bjørn Skogstad er en av dem. Motorsport koster som kjent penger. For mye penger, synes enkelte. En av dem er Bjørn Skogstad, som tidligere kjempet i toppen i divisjon 2. I år er Bjørn også med på Lyngås, men denne gangen i en noe rimeligere divisjon 1-bil. Grunnen? Å kjøre på toppnivå koster mer enn det smaker, ifølge Bjørn. Ja, altså jeg synes at kostnadene begynner å bli litt for drøye. Det er bare noen bilmerker som, eller noen sjåfører som utmerker seg, og det er på grunn av penger. Jeg har slåss med Kenneth Hansen i 5-6 år, og tapt EM 2-3 ganger med 1-2 poeng. Så sjåførmessig så mener jeg at vi henger fullt med, men han har da fått seg en bil som fungerer helt i toppen, og har budsjettet rundt det. Så han har klart å hevde seg i divisjon 2, det klarte ikke jeg. Jeg var langt oppe mange ganger, men ikke jevnt nok, og det synes vi kostet mer enn det smakte. Du må jobbe ved siden av for å holde på med dette her. Jeg må jobbe ved siden av. Jeg har levd av motorsport i noen år, men de tider er i hvert fall forbi nå. Så vi får se hva som går senere, men nå så går det ikke an å leve av motorsport for min del. Det gikk veldig bra til å begynne med i sesongen, og så dro du av og gikk rundt, og etter det så har det bare vært strul. Hva har det strulet bestått av? Det er en ledning som gir en liggeknip, og den har registrert for varm innsugstemperatur, og dermed så gir den også for mye bensin på toppen. Hvordan er det med Bjørn Skogstad da? Er han i form? Spiller i hvert fall. Får mat både morgen og kveld, så det skal jo gå bra dette, tror jeg. Men her inne i gjesteteltet til Eivind Oppland er det ikke mangel på hverken mat eller drikke. Ja, Eivind Oppland, dette er også en del av jobben din som profesjonell rallycross-fører, nemlig å ta seg av sponsorene og ikke minst sponsorenes gjester. Ja, det er jo jobben min på heltid, og her er jo en del av sirkuset, og sponsorene forlanger jo å få en del igjen for de kronene de legger ut, og nå på søndag her på Lyngås får de kose seg med litt mat og drikke og gå ut og se litt biløp og ha litt moro. Dette er jo da det såkalte hospitality-teltet eller restaurant-teltet, men det viktigste teltet det befinner seg jo ved siden av, der hvor bilen din står. Jeg tenkte vi skulle ta oss en tur ut og kikke litt nærmere på den biten også. Vi hørte i går at Eivind Oppland hadde et budsjett på 2 millioner kroner, og dette er jo et opplegg i beste Formel 1-stil. Ja, Eivind. Hvor mange mann er det som er opptatt med å holde bilen din i trim på et sånt løp som her på Lyngås? Ja, totalt av mekanikere som holder på med bilen er 3 stykker. Jeg har en fast ansatt, så er det 2 stykker som er med på alle løpene. Det er Tor Støre, Arne Venås, Arne Egil Botnan. Pluss at totalt, vi er vel en 20-25 mann i arbeid her nå med gjesteteltet og det som skjer her rundt oss i den helga her på Lyngås nå. Jon Harvi Karlsen nevnte så vidt det var at det minner veldig mye om Formel 1 etter det her, og jeg har latt meg fortelle at du skal nedover til Europa neste weekend og se nettopp på hvordan Formel 1-gutta driver for å få deg en større og kanskje finere trailer til neste år. Ja, vi har jo holdt på å tegne ferdig en ny trailer nå for neste år, og Pioner har bedt meg nedover nå til Monza neste helg, og det setter jeg veldig stor pris på. Da får jeg noen nye ideer og sånn. Jeg får gå i pitten og se hvordan de gjør det, og føre noe av det over her på rallycrossen. Det tror jeg er veldig viktig. Det er tross alt, vi driver herre på heltid, og da er det viktig å fornye seg hele veien. Og skal du være på toppen, så må du prøve å være i forkant hele tiden. Det tror jeg er veldig viktig. Sirkus Oppland blir enda større og bedre til neste år, altså? Ja, vi får håp det, og at sponsorer og publikum alt blir enda mer fornøyd. Da er vi klare for den andre kvalifiseringsomgangen vi begynner med divisjon 1 selvfølgelig.
Og i dette heatet så skal vi se to av veteranene i norsk motorsport, nemlig i såkalt pole position. Nederst her Gunnar Kittelsen fra Oslo. Åttende beste tid i går. Ved siden av han 117 Per Engseth. Her ser vi Kitta nærmest av. 51 år er han blitt etter hvert. Kjørte mot en mann som Trond Skjea. Han har holdt på i 33 år, Gunnar Kitta. Per Engseth fra Elverum, eller Hernes egentlig, ved siden av han. Egentlig mest kjent for rallykjøring, men begynte jo med rallycross da. Og tok en tredjeplass i rally-EM ganske tidlig. Så har vi Thomas Tidemann i den gule bilen fra Arvika. Kjører fjorårsbilen til Eivind Oppland. Her ser vi Per Engseth. Konsentrert, har 6 NM-titler i rally og rallycross og en SM-titel. Her ser vi Thomas Tidemann fra Arvika i fjorårsbilen til Eivind Oppland. Og så da lengst til høyre i dette bildet eneste finne med, nemlig Martti Simonen. Det er 3 Mitsubishi'er og en Ford Escort med i dette heatet. Med altså Gunnar Kittelsen lengst til venstre, så Per Engseth, Thomas Tidemann og Martti Simonen. Beste tid så langt, det er kjørt 2 heat allerede, har Pavel Kotny fra Tjekkia med 2.30.98. Og da skal vi se om disse gutta kan greie å straffe den tiden. 4 runder altså. Banerekorden her i divisjon 1 er Sigurd Kenneth Hansen på 2.24.22. Og så ser vi at Per Engseth er tidlig ute, men så kommer Gunnar Kittelsen på innsiden. Og disse to gutta ligger side om side nedover med Kittelsen og Per Engseth helt ved siden av hverandre. Men her vil du se, vet du, at Gunnar, han kommer til å komme først ut. Og der fikk vi en rulling av nummer 130. Det er Martti Simonen. Skal vi se om han ligger sånn i banen da, at heatet ble stanset. Men det er helt klart at det er ingen fare med føreren. De sitter jo i bur, og de sitter i 6-punkt sikkerhetsseler. Og alt er betryggende. Skal vi ta baseringstiden til Gunnar Kittelsen? 37.1 var det den forrige. 37.8, altså litt langsommere. Men det er klart at det blir litt langsommere nå når de har kriget litt i første runden, men nå ser vi at Gunnar han går løs her. Og, men det skal bli spennende å se hvordan det går med den bilen som ligger velta nede i skankesvingen. Der må de komme seg unna. Oi, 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 oi. Ja, han kom seg på innsiden, men fikk selvfølgelig, ble hindret litt, og så er heatet stanset. Heatet er stanset, og det blir omstart da med 3 biler. Og det er jo veldig bra, for det er klart at en sånn velt som dette, det ødelegger kvalifiseringstida, og her er det viktig å ha kvalifiseringstid. Ja, det er jo veldig, veldig sjelden da i rallycross, heldigvis. Det betyr at 3 biler er klare for omstarten, og så er det fortsatt akkurat den samme kampen mellom Gunnar Kittelsen og Per Engseth, og nå kommer Gunnar Kittelsen forbi. Kommer også svensken Thomas Tidemann opp på siden i den gule bilen der. Og nå skal vi se her. Kitta han får en fin fart igjennom der. Det er litt kriging mellom Thomas Tidemann og Per Engseth. Og der kommer Thomas Tidemann foran. Beste tiden er 2.30.98 på Pavel Kotny. Han passerte på 37.1 etter en runde av. Og 37.1 også på Kitta. Nå har Kitta et fint driv i bilen. Han går ordentlig inn der og kommer rundt svingen opp på grusen her. Og jeg vil tro at han kommer til å straffe tida til de hitet før. Per Engseth må nøye seg med tredjeplassen så langt da, bak Thomas Tidemann, som faktisk driver et søppelfirma i Arvika Charlottenberg sammen med Ove Olofsson, som blåste motoren i går, ikke fikk starte til dette hitet. Og du ser her at det nå begynner å tørke opp litt. Gunnar kjører veldig bra her og kommer over haugen inn mot svingen ved startplata. Og så tida. 1.15.4 hadde Kotny. 1.14.7. Det går fortere som du antydde, Thor. Ja, og Gunnar kjører et godt spor i dag, og han drifter ikke for mye til siden, så i dag har han sikkert bestemt seg for å få en god tid. Hadde 8. beste tid i går, Gunnar Kittelsen, og står da med 8 poeng. Så legger man sammen altså plasssifferne da for de 2 beste plasseringene med tanke på plasseringer i C, B og A-finale. De 5 med laveste poengsum etter 2 beste kjøringer, de er i A-finalen. De 5 beste er i B, og de 6 deretter er i C-finalen. 1.53.2, 1.52.7. Det er bedre enn forrige hit, og det er bra for Gunnar. Vi har igjen 2 hit da i divisjon 1.
før rekkefølgen er klar for annen kvalifiseringsomgang. Vi ser nå at det støver I bakken nedover der, og det betyr at gutta flytter bremsen lenger ned. Og dermed ser vi også at det har lett for understyret litt nede. Det ikke helt tørt sånn som det skal være. 2.30.98 var sluttiden til Pavel Kopny. Gå mot ny bestenotering I dag I divisjon 1. 28, 22, 30, 57. Ja, det var ikke mye om å gjøre. 2.30, 57. Men altså bestetid så langt på Gunnar Kettelsen med 10 NM-titler I baklomma. Driver et bilopprettingsverksted, et av de beste sådan I Norge, I Oslo. Og en alletiders kar med masse humor, det har jo de fleste av disse gutta. Da skal vi høre hva Lars Ola Sandlin får ut av kitta der oppe på premiepallen. Ta litt tid å løse på sikkerhet, så det alt mulig. Hallo Gunnar Kittelsen, du har ikke glemt dine gamle rallycross-kunster ennå. Du var raskest I divisjon 1 I dag. Ja, det vet jo ikke jeg da, men... Du var det? Ja, veldig. Hittil nå da, men det jo flere. Nei, det var gøy. Ja da, han fornøyd han. Han visste ikke det selvfølgelig. Og Kitta, han har et relativt enkelt opplegg når vi har sett Eivind Opplands. Her gjesteteltet hans og kona og de beste vennene, Kitta Sussebass. De steiker vafler og koser seg I sola bak der. Sånn skal det være. Det rom for mange forskjellige opplegg her på Lyngåsbanen. Er ikke det riktig, Gunnar? Du ligger I vinningen da? Da fikk han klem av Anine Gutubakken, som kranskulla. Og vi klare med det neste hitet, som består av Jos Kuipers, som hadde nest beste tid I går, nummer 2 I EM I fjor. Lasse Selstrøm. Som tar starten, som den farligste utfordreren da, til Eivind Oppland I kampen om EM-titlen. Ingvar Karlsson og Per Gustavsson. Et nederlandsk-svensk hit dette her. Vi skal sammenligne med tidene fra foregående hit til Gunnar Kittelsen. Og der fikk han en sleng på bilen, og det skjedde noe med bilen der, som gjør at svensken ute av hitet. Og finnen han da først... Selstrøm, og han ligger jo da på en fin plassering totalt. Det 106, ja, Lasse Selstrøm, som... Ja, ble 36-62. Og Ingvar Karlsson, så vi helt ute av bildet her I sin Toyota. Og vi ser jo her nedover nå at det går rimelig fort. Han kommer fint rundt denne skankesvingen. Og det har et fint driv I kjøringen sin, så her blir det nok en tid som noen og hver må henge for å ta I dag. I det neste hitet kommer Eivind Oppland og Bjørn Skogstad blant andre. Da prøver å straffe denne tiden da til Lasse Selstrøm. Passerer på 1.14.3. Ja, det fire tideler bedre enn Gunnar Kittelsen. Ja, du ser det på kjøringen hans. Han har et fint spor her og et godt driv I bilen, så... Her går det fort, og han får jo kjøre alene, så han har muligheter. Jos Kuipers starter med 102 da, fra Nederland. Nest beste tid I går, etter Eivind Oppland. Vi ser her på grusen at han kjører trangt og fint, og det her går det fort og ordentlig. Fikk en liten sleng der og ute og ratte litt. 1.52.7 hadde Gunnar Kittelsen I forrige passering. Ja, 1.52 blank, 7 tideler foran nå. Ja, det han skal ikke gjøre mye feil før disse tidene blir borte. Men Per Gustavsson fra Gotland ligger på annen plass da, foran Jos Kuipers. Men Lasse Selstrøm leder. Ja, og han kom rødig gjennom den svingen der, og nå har han jo da bare denne siste strekka bortover her. 30.57 ble sluttiden til Gunnar Kittelsen. Og det går mot en mye, mye bedre tid. Ja, en del bedre I hvert fall. 2.29.32, drøye sekunde foran Gunnar Kittelsen. Men Gunnar har vel fortsatt nest beste tid. Det har han, ja. 2.30.57, ja, etter Lasse Selstrøm. Ja, jeg vet ikke, jeg... Lars Ola, om du greier å få to ord med Lasse Selstrøm der nede. Hvor fornøyd han var med denne kjøringen. Det skal vi prøve å fikse. Han klatrer opp på premieballen med fare for både liv og lemmer.
og står klar her for å ta en prat med Lasse Selström fra Östersund. Ja, Lasse. Det var beste tid i dag. Hvordan du fornøyd med kjøringen din? Ja, det stemte veldig bra. Ingvar åkte ut litt der nede og kunne ta ham på innen, så vi får håpas at denne tiden når det rekker mot Eivind, så vi kan gi en riktig match her i dag. Okay. Det får vi se på, ja, for i det neste hitet så står altså Eivind Opplanda helt til venstre i den gule bilen, hadde best tid i går og har ett poeng. I midten her står Bjørn Skogstad fra Oslo. Kjørte divisjon 2 i fjor, som vi hørte, ble nummer 8 der, men europamester i 1988 i divisjon 1. Og så her ser vi Eivind nærmest kamera. Så har vi Jacques Franzén fra Belgia i lengst til høyre i den hvit-svarte bilen. Han ble nummer, hadde femte beste tid i går, nummer 11 i europamesterskapet i fjor, Jacques Franzén fra Belgia. Vi savner jo førere som Gunde Svan for eksempel, som har tatt seg en pause i år. Ludvig Hundspett har flyttet opp i divisjon 2. Dette var jo karer som kjørte nettopp i divisjon 1 i fjor. Og det er altså denne tiden da, 2.29.32, som skal slås. Men som jeg har sagt tidligere, Kenneth Hansen har banerekorden i gruppe A, eller divisjon 1, på 2.24.22 på fire runder. Ja, det er jo noe helt andre forhold i dag, Torholm, enn vi så i går. Ja, i dag er det tørt, og i dag er det jevne forhold, så i dag er det muligheter til at bestemann kan vinne, og det er hyggelig å ha like forhold. Der går starten. Og Eivind Oppland kom godt i gang. Jo, så solid og trygg virker Eivind Oppland i år. Kom seg godt av gårde foran Bjørn Skogstad med Jacques Franzén på tredjeplass. Og så er vi alle med. Her så er vi inne i bilen til Bjørn. Og du ser her, han rattet litt nedover der. Nå ser vi jo at det gått gjennom skankesvingen. De alle tre kom bra igjennom der, og jeg tror Eivind har bestemt seg for at det ikke skal være noen diskusjon at han vil stå med 2-1-poengere etter de to første omgangene i dag. Men Bjørn Skogstad, han har jo massevis av rutiner. Han er på annen plass, han vil ikke gi seg. Nei, han kommer til å ligge på. 36-6 var passeringen i forrige. Ja, 37 blank, litt bak. Ja, men de kjører ryddig nå. Begge gutta er opptatt av de to første å få en god tid, så jeg vil tro at Bjørn ikke kommer til å støte på Eivind her, for han er opptatt av å komme til A-finalen selv. Eivind hadde altså beste tid, står med ett poeng. Lasse Selström hadde fjerde beste tid i går, og er veldig ivrig å få bedre å få en ettpoenger i den andre kvalifiseringsomgangen. Ja. Men med en ettpoenger her, så har jo Eivind allerede sikret seg såkalt pole position, som det heter, med 1 pluss 1 er 2. Og vi vil da høyst sannsynlig stå over. Skal vi se, 1.14.3 var passeringen i forrige. 1.14.9. Det går ikke fort nok, og nå må Eivind fyre litt her, og det er klart, Selström i forrige hit, han kjørte fort, og det er noe vi gjør nå, og så får lagt inn ordentlig trøkk. Ser vi bakover fra bilen til Eivind Oppland, bak på Bjørn Skogstad. Kan ikke se noen direkte feil på kjøringen til Eivind, men det går altså litt langsommere enn Lasse i forrige hitet. Det gjør det, og det er små nyanser her, og nå er forholdene ganske like, så men vi får se hvordan det går med denne passeringen her. 1.52 blank hadde Lasse Selström. 1.51, 1.52.5, ja, han har tatt inn litt. Tatt inn litt, 2.29.32 var sluttiden til Lasse Selström. Ja, og han kjører bra. Alle disse tre gutta her, og de går opp på kanten, og det er et par hjul i lufta her. Kommer inn mot skankesvingen, og du ser Øyvind, han er fint gjennom den svingen. Fortsatt samme rekkefølge, og nå har feltet spredt seg. Det er tydelig at han satser maksimalt nå. Litt for å få en sleng på gruspartiet der nede. 2.29.32, 2.29.32 og 2.29.89. Det holdt ikke. 2.29.89. Det betyr at han gikk inn på en annen plass da, etter Lasse Selström. Ett poeng pluss to poeng er tre poeng. Det betyr altså at Lasse Selström også må kjøre utrolig fort i tredje kvalifiseringsomgang. Og jeg tror nok kanskje at Eivind også der starter litt avhengig av hitoppstillingen, om han kjører den tredje kvalifiseringsomgangen. Ja, det er helt klart at Eivind kommer til å kjøre tredje omgang nå. Han vil ikke gi fra seg noe pole position ved å ikke kjøre i tredje omgang. Han kommer til å gjøre så vanskelig som overhovedet mulig for Selström å ta den plassen. Skal vi høre da, der nede med Lars Ola, om han får noe ut av Eivind. Eivind, du var litt senere enn Selström. Hadde du noen problemer ute på banen nå? Ingenting. Det var meg selv å skylde på, ingenting annet. Jeg var kanskje litt rolig i tempoet 2-3 første rundene, så det er bare sånn det.
Ja, rolig tempo, det kan vi ikke tillate oss i rallycross. Da kom man lett litt ned på lista. Og etter to kvalifiseringsomganger så er stillingen den at Eivind Oppland har 3 poeng, altså 1 pluss 2 poeng. Lasse Selstrøm 5, Bjørn Skogstad 8, Gunnar Kittelsen 11 og Jos Kuipers har 14. Det er de som i øyeblikket er klare for en eventuelt A-final. Og i divisjon 2, der er dette rekkefølgen fra i går da, med Per Eklund foran Ludvig Hundspeth, Martin Iversen, Kenneth Hansen og Mikael Jernberg med Martin Skanke på en sjetteplass og 6 poeng. EM-ledende Kenneth Hansen altså på en fjerdeplass i går i første kvalifiseringsomgang, og Lars Ola, det er han kanskje ikke fornøyd med. Vi får høre. Kenneth Hansen, hvordan er du fornøyd med en fjerde beste tid i går? Ja, åket som så hitet kändes mycket bra, men förutsättningarna var lite olika under hitomgången, och jag tror att de som hade första, andra och tredje tid, de åkte i första hitet och hade lite torrare möjligheter, så att jag är väl nöjd med åket men inte riktigt med tiden. Men idag är det ju knusktört och då står du till. Ja, det är målet det, och det är tufft hit. Jag har Ludvig på ena sidan och Martin på andra och Tommy Kristoffersson på yttern, och det är väldigt viktigt att den får på en sån där pangstart om man ska vara först i det här hitet, men naturligtvis så siktar jag på att ta den bästa tid. Ingen tekniska problem så långt, Kenneth? Nej. Vi hade ett igår däremot när vi gick över mållinjen precis i hitet, så gick treans växel sönder, så vi har bytt växellåda till idag, men det är det enda. Annars går bilen jättebra. Det är väl på tid att du ska köra ut bil då? Ja, det drar ihop sig nu, så nu får jag nog åka fram. Ja da, det er riktig som Kenneth sa. Dette blir et virkelig røverhit. Se på disse fire her. Ludvig Hundspeth, som hadde nest beste tid i går, har altså pole position. Altså lengst til venstre i bildet her. Så har vi Kenneth Hansen, Martin Skanke og Tommy Kristoffersson. Martin Skanke med 6 EM-titler. Kenneth Hansen med 5 EM-titler, 4 i divisjon 1, 1 i divisjon 2. Og Ludvig Hundspeth, som altså kjørte veldig bra i går, til tross for litt ødelagt motor, har ikke fått reparert bilen 100%, men kjører på lykke og fromme. Ja, han har en sprekk i toppen, tror han, og den var ikke mulighet til å få gjort noe med, så han starter her med en motor som går bra, men som man ikke riktig er klar over hvor lenge holder. Martin altså 6. beste tid i går, Kenneth Hansen 4. beste. Veldig viktig for de to da, å forbedre plasseringen sin. Og det beste tid så langt er vel Steinar Gjøranli. Det er ikke der Jan Becker på 2.29.06 foran Steinar Gjøranli. Og så er vi klare hvert øyeblikk. Hundspeth, Hansen, og så er vi i gang. Og se på Martin og Kenneth. En bra start om Martin. Men Martin presser seg forbi! Han presser seg forbi, men Kenneth Hansen får tak og tar ledelsen. Ludvig Hundspeth er på inneren der også. Veldig bra. Skal vi se her da. Martin prøver seg. Går på ytteren, kommer foran Ludvig inn her og kommer til å ligge på Kenneth nå. Vi ser her at Kenneth holder sporet veldig bra, og det er ikke mulig å gå forbi på dette. Vi får se hvordan han gjør oppover målraka her. Ja, Martin har vel ingenting å skylle på her. Skal vi ta passeringen på 35 blank, gir vi han. Ser vi han får en liten luke til Martin med Ludvig på tredje og Tommy Kristoffersson på fjerde. Der var Kenneth høyt oppe, og vi ser at han fyrer ordentlig nedover nå. Her er man greier å bremse ordentlig da, så er Martin helt oppe i støttfangeren på Kenneth. Husker finalen her for 2 år siden, da disse to gutta lå knivet og bulket og hadde seg hele, alle 6 rundene i finalen. Virker det som Kenneth får litt avstand til Martin der nede på nedre del. Han gjør det, men Martin er litt reservert. Han vil gjerne ha et tid her. 1.11.3. Og det kommer vi til å se nå. Martin kommer til å ligge og se om Kenneth gjør en feil her, men Kenneth er rutinert. Der gikk Martin høyt opp. Prøvde seg på samme måte som i går altså, men greide ikke å komme helt på inneren. Prøver å gå på ytteren der nå, men han kommer ikke inn. Nå skal vi se om Martin prøver å gå på innersiden borte. Nei, Kenneth lukker døra. Det er ikke mulig å gå forbi her. Det er ikke mange feilene Kenneth skal gjøre før Martin er forbi. Nei, nå ligger han og jager på den ordentlig, men Martin er så rutinert at han prøver ikke noe, for han er nødt til å ha en god tid, og her går det fort, så han kan få en annen plassering. Da vi ser da passering etter 3 runder, 1.47.6.
Det går ryddig fort her nå, og Martin han kjører bra bak, men Kenneth rutinert, han holder sporet godt. Vi ser på Ludvig Kunstbett altså, med sprekk i toppen. Er veldig bra, Tommy Kristoffersson snurrer og vel ute av dette hitet. Just det, og du ser at Ludvig var og prøvde seg litt på Martin der, så Martin skal passe seg bakfra også. Men nå det vel to mann stå mellom her, og nå det snart ikke muligheter. Det den ene siste svingen da, hvis Kenneth kommer langt ut der. Men så har han en liten luke til Martin Skanke. Vi ser at noen har vært fort inn på bakken. Kenneth, den ser litt sånn malplassert ut. 2.23.7. Ja, det var et bra hit, og Kenneth kjørte veldig bra på i dette hitet. Han passet på at Martin ikke fikk noen åpninger, for hadde han fått det, så hadde han kommet. Ja, det beste tid så langt det, ganske klart, på 2.23.7. Skal vi se på Martins tid, det vel ikke langt bak da, nest beste tid på Martin. Så ser vi at Kenneth, men Martin prøver seg, så vidt foran der. Men så får Kenneth Hansen skikkelig tak der. Ja, og det som viktig der, det jo at Martin kommer ut i der hvor det støv, og da får ikke tak, og Kenneth har rent spor her, og da får han skikkelig kraften ned på hjula, og da blir det for tøft for Martin å komme forbi. Ja, da gikk det som Kenneth håpet og trodde og sa til Lars Ola at han skulle ha en skikkelig tid. Vi får se hvor skikkelig den for vi har fire bra kjørere i det siste hitet også. Nemlig med Per Eklund, som hadde best tid i går, var litt heldig altså med første hitet sitt da det var tørre. Martin Iversen fra Sarpsborg ved siden av seg, Mikael Jernberg fra Sverige og Anders Nordstedt også fra Sverige. Her det jo en litt spennende bil, det jo Anders Nordstedt. Spann og finalen i den 9. EM-runden. Tilbake på Lyngås motorbanen. Vi i gang med finalene denne fantastiske motorsportdagen. Med flott vær, mye fin underholdning for tusenvis på tusenvis av tilskuere. Men før vi setter i gang med finalene, så skal vi møte de to som har best startposisjon i divisjon 1. De to knallharde konkurrenter, men samtidig to gode venner. Da står vi her med Lasse Selstrøm og Eivind Oppland, og deg først, Lasse. Du jo den som kan fravriste Oppland EM her. Hvem du egentlig? Du har jo kommet som en komet nå i denne sesongen. Ja, jeg er 38 år, jeg fra Östersund, så jeg bor ikke så langt ifrån deg, Eivind. Men jeg har holdt på med motorsport väldigt länge. Det är rallycrossen i den tredje säsongen. Är du förnöjd med egen körning, egen insats så långt? Ja, på hela säsongen så är jag ju väldigt nöjd. Jag hade väl en miss igår i starten och lyckas ju inte avgöra här i tredje omgången, var lite uppfaktad av Kittelsen, men så här långt är jag nöjd. Eivind Oppland, du klar over at denne nærmest naboen din vil gjøre så godt han kan for å hindre deg å avgjøre EM i dag? Jo, men det jo ikke første gangen vi står og vinner. Vi har vel delt på pole position i hele år. Det jo bare jeg og Lasse som har vunnet. Så det var ikke uventet at Lasse skulle stå ved siden av meg. Det vi kjempet om i dag var hvem som skulle stå i spor 1. Og jeg tror nok i A-finalen nå kommer det til å bli hardt, men han som tar starten, han har gjort mye av løpet. Tror jeg da skal sjelden både jeg og Lasse gjøre noe feil og sånne ting, men det blir hardt utenfor, det kommer gutta bak oss som skal være med, så jeg bare gleder meg og grøver meg, og så jeg håper jeg klarer å avgjøre det i dag, men jeg vet det kommer til å bli knalltøft. Lasse Selstrøm, dere rallycrossfører fokuseres jo så ofte på å være uvenner, men du og Eivind gode venner. Ja, vi riktig bra venner, tycker jeg. Han har litt lett å bli nervøs og dra seg undan når det hettet til, men efter tävlingarna så er det bare gode miner. Lykke til begge to. Tusen takk for det. B-finale, divisjon 1. Med bare en nordmann som vi ser, Per Engseth, men ingen hvem som helst det, en av veteranene i norsk motorsport. I pole position har vi nummer 2 i EM i fjor, Jos Kuipers fra Nederland, så Pavel Kotny fra Tjekkia ved siden av han. Vi har bak disse to, har vi fra Tyskland, Bernd Leinemann, slakter for øvrig, ser vi Jos Kuipers her, så han. Bernd Leinemann, og Jacques Franzén fra Belgia. Her har vi Pavel Kotny fra Tjekkia. Så har vi til venstre bak der, eller helt bakerst, har vi da Per Engseth fra Norge, fra Elverum eller Hernes. Og her har vi Per, 46 år gammel, 6 NM-titler, 1 i rally, unnskyld, 5 i rally, 1 i rallycross, også 1 SM-titel i rallycross. Har altså lånt bilen til svenske Valfridsson da,
som kjører SM Rally denne sesongen, men som leder eller har vunnet SM I rallycross. Og så har vi helt bakerst vinneren av C-finalen, Per Gustafsson fra Sverige og Gotland. Vinneren av B-finalen går til A-finalen. Og vi får se, Per Engseth har en vanskelig oppgave foran seg fra altså nest bakerste eller nest dårligste startposisjon. Jos Kuipers med en annen og en sjetteplass som besteplasseringer I kvalifiseringsomgangen I dag. Burde vel kanskje greie å avgjøre dette. Her gikk starten. Og her har nettopp Jos Kuipers som har tatt ledelsen. Per Engseth ligger på en fjerdeplass, kan kjøre seg opp den tredje der. Der ser vi de går nedover I skankesvingen. Jos Kuipers, han holder spor, han holder han på utsiden av seg, og, men fikk en sleng på bilen her. Her det jo ikke tid som teller, her det bare å gjøre og komme første mål. Vi noterer ikke passeringstider engang. Det fortsatt Jos Kuipers fra Nederland som leder. Mot passering etter en runde, det kjøres altså seks runder I A-finalene, eller I finalene. Jos Kuipers. Og vi har Leinemann på annen plass her. Og vi ser det at nå kjører de brett, og en del av dem beskytter seg, men Kuipers ser ut til å ha kommet klar av de andre, og da skulle mye være gjort I en sånn finale som dette. Pavel Kotny og Per Engseth følger på de neste plassene, altså etter Kuipers og Leinemann. Vi så han var litt bred ut av skankesvingen der, men han gjør en god jobb og beskytter seg, og det går bra. Han kjører litt brett, men han har ikke noe problemer med å holde sporet sånn at ingen kommer forbi inn. Det fortsatt Kuipers foran Leinemann. Så ligger Per Engseth på en fjerdeplass etter Pavel Kuipers. Ja, og det faktisk tørka såpass opp nå at det støver litt grann. Men vi ser det at gutta forsiktig I skankesvingen og redd for å drifte for langt ut, for da det fort en av de som bak på hugget. Det handler jo her som I Formel 1 at de ligger bak og vokter på om den foran gjør en feil. Ja, og det nå det tett. Nå begynner det å pakke seg her. Og jeg tror at han Kuipers skal passe seg, for Leinemann ser ut til å være på hugget. Han ser ut som han kjører et litt bedre spor. Men opp bakken der, så fikk Kuipers en liten luke igjen. Det går jo litt på hvorvidt gutta tør å kjøre inn I svingen og gå her, men det nok glatt på ytteren her. Så Kuipers gjør en god jobb fremme der. Han ligger og kjører støtt og stabilt. Det går rett frem og ikke mye fast på bilen som vi ser. Altså, de har utvidet banen på flere steder, blant annet inn I denne skankesvingen, men for å gjøre det lettere å kjøre forbi. Men de fleste forbi, ja, der har vi en ødelignende tilbud der. Og så det to mann ut, inklusiv Per Engseth. Og der så vi hva lite som skal til. Det var altså en forbikjøring, og det ble en sleng på bilen, og Per kom gærent inn og var på feil sted. Og ut av løpet gikk det. Men Per har kommet I gang igjen, han. Oppå der. Ja, de kjører jo for plassering, så alt kan skje, men nå ser det ut som det stopper borti der. Og så passerer da Jos Kuipers. Nå foran Bernt Leinemann. De to kom seg unna. Så har vi Jacques Franzén på en tredjeplass. Og vi har Per Gustafsson fra Gotland og Sverige på en fjerde. Mens Per Engseth også har stoppet opp på toppen der oppe. Vi ser så vidt bilen hans I bakgrunnen der. Det gjør vi, og vi ser nå at Kuipers kommet fri her. Og dette burde egentlig være, hvis sant redskapen holder inn, en parademaskin til en A-finale. Mot mål da med Jos Kuipers, som vinner B-finalen og går til A-finalen. Vinner foran Bernt Leinemann fra Tyskland. Ja, Per Engseth prøvde seg, men lå lenge på en fjerdeplass altså. Men her ser vi han var involvert I en ørliten fight med Pavel Kuipers fra Tjekkia. Mens Bernt Leinemann 107 kom forbi, mens de to førstnevnte de havnet I reilen og måtte bryte. Så over til B-finale I divisjon 2 med Martin Skanke I pole position. Men den godeste Martin var ganske høyt oppe etter tredje kvalifiseringsomgang, da han mente han ble holdt unødig lenge igjen ved teknisk kontroll.
Syns du det er riktig at du står her og motor min koker til 136 grader? Men hva men? Akkurat det var ikke meg, det var alle andre sin skyld. Martin Skanke. Tenk om jeg kunne få lov til å si det samme. Tenk om jeg selv kunne. Det tror jeg absolutt du er. For ellers hadde du sagt kjør opp og få kjørt motoren din. Sant? Martin Skanke, hvor stor skade har skjedd på motoren din nå? Vet jeg ikke. Jeg er ikke klar over jant, men i hvert fall med 136 grader på vannet står her med radiatoren full i møkk. Hva som skjer, det vet jeg. Men jeg synes dette her er under enhver kritikk, ass. Hadde de virkelig ikke tid til å vente de 13 sekundene til jeg krysset dit opp? Ja, Martin Skanke, han er en mann med mange ansikter, men det vet vi jo fra før, ja. Fra mor Teresa til bortimot det stikk motsatte. Men her står han i hvert fall i pole position da, i B-finalen, og kan altså avansere til A. Vi ser den gule bilen her, Martin Skanke. Ved siden av seg har han Tommy Kristoffersson fra Sverige. Så bak der Anders Nordstedt, Steinar Gjørani, og starten er gått. Og Martin, han fyrer løs, han nå tar starten her foran Tommy Kristoffersson. Og der så du at Martin fikk ordentlig feste og kom av gårde, og nå skal det noe til for at Martin slipper fra seg dette. Og det er vel Steinar Gjørani som ligger på en tredjeplass der, men ja. Hardt presset. Hardt presset. Steinar gikk på inneren der sånn og kom seg fram, og det kostet litt tid. Der Tommy Kristoffersson på andre her. Men Martin har kommet løs, og jeg regner. Andre i denne finalen er Jan Becker fra Tyskland og Birgit Gunnarsen. Anders Nordstedt er også med. Martin leder foran Tommy Kristoffersson. Og så har vi Steinar Gjørani, og så har vi Anders Nordstedt. Så har vi Birgit Gunnarsen, og så har vi Jan Becker fra Tyskland på sjette plass. Nå kjører Martin litt nå for å få avstand til de andre. Gjørani har brutt. Et eller annet har skjedd, men han står utenfor. Det er ingen grunn til å flagge hit, men det holdes ut gult flagg. Det er bra. Skal vi se om Martin greier å holde denne tett posisjonen. Tiden spiller ingen rolle. Du vil starte med seier her sist i A-finalen. Jeg regner med at Martin vil få melding fra depot via høyttaler om at han har en klaring her, slik at han nå kommer til å kjøre, ikke for tid, men for å komme først i mål. På annen plass fortsatt Tommy Kristoffersson, så Anders Nordstedt, så Birgit Gunnarsen og Jan Becker fra Tyskland på femte. Skulle ikke forundre meg om vi fikk se Martin gå litt bredere spor enkelte steder, med bakgrunn i at han kanskje vil lære til A-finalen. Martin har vunnet 7 ganger her på Lyngås i 82, 84, 85, 86, 91, 92 og 95. Spørsmålet er om han greier å vinne nå da, fra bakerste i B-finalen eller i A-finalen. Det greide Ole Arneson en gang, han vant C-finalen, vant B-finalen og vant faktisk A-finalen, men det er mange år siden. Ja, men Martin er ikke noe dårligere han, så nå får han jo muligheter til å trene på banen her, og sånn som dette går. Oi, så er det en skikkelig snurring her av Birgit Gunnarsen, akkurat ved målpassering, gikk helt rundt der nede på hjula igjen. Her står han, en skikkelig snurring. Det ligger litt vrakdeler, litt smådeler, og det er litt olje eller vann i banen. Da. Så på at de flagger med gule flagg. Det er ingen grunn egentlig til å blåse av hitet. Neida, det er gult flagg, og dette er ikke noe spesielt. Birgit Gunnarsen burde vite at han burde gå av banen. Ikke bli stående og se på. Det er fort gjort at en misser her og kjører inn i bilen hans, så han står litt for tett på bilen, Birgit Gunnarsen. Ja, nå kommer han seg vel over banen og kommer seg vekk. Men Martin leder fortsatt han, og her ser vi Birgit Gunnarsen stå ved siden av bilen. Og Jan Becker er også brutt fra buks til hodet, likevel der hvor E-string ligger. Martin kjører fornuftig nå, han er ikke opptatt av tiden, og nå er han bare opptatt av å vinne dette hitet. Og prøver litt på spor og greier å kjenne hvordan banen er, for det er A-finalen som kommer etterpå som teller. Da er vi inne i den siste runden. Tre mann ute faktisk av de seks som startet. Martin kjører fornuftig bortover på grusen her og passer nå på at han kommer hel i mål, slik at han kan få mulighetene til fra et bakre spor. Og Martin hadde en kanonstart av plata, så jeg regner med at han kommer til å fyre for absolutt fullt. Dermed er Martin Skanke vinner av B-finalen i divisjon 2 og avanserer da til A-finalen sammen med det verste beite her på Lyngåsbanen i dag. Ja, det var hyggelig at Martin greide å få en seier da, og det blir veldig, veldig spennende å se han i A-finalen senere i dag.
Her ser vi starten, og vi ser Martin hvor godt han ute. Tommy litt opp på siden han, men så Martin klart foran inn i første høyrekurven og bare drar ifra Tommy Gustafsson. Og Tommy Kristoffersson, unnskyld, nedover. Og Martin Skanke seier i B-finalen. Da gjelder det A-finale i divisjon 1, der altså Eivind Oppland kan avgjøre Europamesterskapet 1996. Vi har truffet både Eivind og Lasse Selstrøm, de to første når det gjelder startposisjoner. Men ganske overraskende i tredje sporet, en av veteranene i norsk motorsport, og kanskje den store overraskelsen i divisjon 1 i dag. Gunnar Kittelsen, populær, meget populær i motorsportskretser under navnet Kitta. Et tredje spor i A-finalen, det kom kanskje litt overraskende? Ja, det vil jeg virkelig si, men det har jo gått rimelig bra i dag, så det ble jo sånn det ble da. Du tilhører motorsportens grunnfjell. Du tar frem bilen din og kjører når du har råd, når du har tid. Ja, jeg gjør det, for vi har jo liksom ikke så fryktelig mye spons, da, så vi må jo stå over en del EM-runder, men vi prøver å satse på de rundene vi med, da, og gjøre ordentlig der. Synes du det moro fremdeles? Ja, jeg synes det skikkelig gøy. Ja. Det helt sikkert. Mekaniker Dag Mohn, kan du nå garantere at brakka til Kitta for å holde seg til motorspråket holder i A-finalen? Ja, jeg har i hvert fall prøvd å gjøre mitt beste, så noe mer kan jeg ikke love. Men jeg regner med det går bra. Lykke til! Takk skal du. Ja, vi har snakket med en av veteranene. Vi har på indre bane fått tak i en annen av veteranene som ikke nådde helt opp i A-finalen i dag, nemlig Per Engseth. Ja, Per Engseth, det gikk ganske tøft for seg der ute. Ja, det var taletak det. Men det ble nå tydeligvis en feil på bilen hans med noen styrstagene, og så akkurat i det passerten så kom en vinkel rett til venstre, og da ble det en skikkelig stjernesmell. Per Engseth, du tilhørte jo den såkalte Volvo-mafian for mange, mange år siden, og du har vel også en annen plass i EM som beste plassering. Hvis du sammenligner med da du kjørte fulltid rallycross, og nå, hvordan ser du på det? Det er noe ganske likt å være at bilen har blitt mer utviklet, så det går nok litt fortere i dag, men nivålikt er nok det samme, det tror jeg. Men likevel så hadde den gamle rallykjører fra Hedmark litt problem med å hevde seg i dag. Ja, det blir litt overgang, og så hopper rett inn i en sånn fremmed bil og begynner å kjøre, men etter hvert så synes jeg det fungerte bra. Men det gjør en del feil, spesielt jeg begynner med, som kunne vært unngått og så har fått en plass lengre frem. Blir det Lyngås neste år, Per? Ja, vi får jo håpe det. Det er trivelig å være her. Ja, jeg er helt enig med Per Engseth. Her er det virkelig trivelig å være i dag. Og spesielt når vi ser da denne A-finale oppstillingen i divisjon 1 da, med Eivind Oppland i pole position. To førsteplasser i dag i to av kvalifiseringsomgangene. Ved siden av seg har han største utfordrer til EM-titlen, Lasse Selstrøm fra Østersund. Så bak der Gunnar Kittelsen og Ingvar Karlsson. Ingvar Karlsson, Rally Fantom fra Sverige. Og så bakerst Bjørn Skogstad og Jos Kuipers. Jos Kuipers som ble nummer to i EM i fjor. Men Eivind altså med seier. Skal vi si det slik at hvis Eivind slår Lasse Selstrøm, så har han EM-titlen klar 1996. Eivind avgjorde EM her på Lyngås i fjor, og som han selv sa, starten er kolossalt viktig. Det ble dobbelt seier i fjor, da er det bare blitt tre ganger i historien. Alle gangene med Martin i hovedrollen, og så er det blitt en 20-start. Skal vi se hvem som får den 20-starten? Ja, det er nervene står på høykant nå. Det er klart det teller mye å komme i gang. Skal vi se her, hvem? Ja, var det ikke som om Eivind var litt grann tidlig om det. Det kunne jo hende en av de bilene bak også som vi ikke så der. Jeg tror faktisk det var en av bilene bakfra som var litt for tidlig ute. Det er altså følere i asfalten da, som forteller med en gang om det er 20-start. På høykant. To gule biler først, med Eivind Oppland til venstre, Lasse Selstrøm til høyre, og mellom dem bak der Gunnar Kittelsen, så Ingvar Karlsson helt ut til høyre der. Og så bakerst altså Bjørn Skogstad til venstre, og Jos Kuipers i midten bak der. Og så er vi i gang, og det er ny 20-start. Men nå var det ikke Eivind Oppland, for Eivind holdt igjen. Det var tydelig å se, og jeg skulle regne med at svensken var den som skal få denne 20-starten. Skal vi se da om det er Lasse Selstrøm, og da har de en hver. Skal vi se her. Ja, du ser at det er Lasse som beveger seg først der, hvis det ikke er en av dem bak deg.
Ja, det så ut som de peker på Lasse Selström. At han får den 20-starten. Ok, da har de en vær. Og da passer begge seg, og det jo selvfølgelig en fordel nå for Eivind at Lasse fikk en 20-start. Det klart at det, da står de likt, og da må de vente begge to. Skulle ikke forundre meg om en av dem to I bakre ledd kommer som noen skutt ut av en kanon nå. Men det vil tida vise. Og så, ja, hvem var det? Jeg håper ikke vi ser. Der går dommeren. Han går bakover, så det blir ikke første leddet som får den I alle fall. Nei, det blir faktisk, det Jos Kuipers? Ja, Jos Kuipers som får den 20-starten, ser ut som. Det som jeg pleier å si, det at når de 20-starter foran, da prøver de litt lenger bak neste gang. Og håper at starten går. Nå det viktig å få stilt bilen ordentlig opp her, slik at du har gummi under hjula og ikke blir stående på noen hvite streker og noen greier. Her det absolutt påkrevet å ha et skikkelig feste når du skal ta av. Det kan jo også hende at det en ødeliten feil med dette. Da kan det se ut som vi klare igjen. Stor skygge! Dette har jo gått ut over alle. Tenker da på varming av dekk for eksempel. Det helt klart at alle sammen opptatt av varmehjul, men dette virker I hvert fall til å være likt for alle. Det jo kraftig sol. Det kan hende også sola spiller en viss rolle her. Og så vi I gang. Og så skal vi se. Og der Eivind Oppland som først ute. Og Kitta kommer på innsiden der. Og Bjørn fikk en kanonstart. Bjørn Skogstad også. Og Eivind Oppland har tatt ledelsen. Og Selström ligger på en tredje greie å komme seg på en annen plass. Ikke noe dytting nå da. Det tror jeg ikke. Bjørn ligger og sperrer inne. Og Selström for langt ut. Så jeg tror vi får dobbelt norsk på første runden her. Det kan det være. Og Eivind Oppland leder etter en halv drøy halvrunde. Og drar ifra. Og så ser på Bjørn Skogstad. Han kan virke som han nattet ligger og holder igjen. Gunnar Kittelsen på en tredjeplass og Selström først på en fjerdeplass. Dette kan altså, mine damer og herrer, gå mot EM-titel for andre året på rad for Eivind Oppland fra Trondheim. Og her ser vi på bildet bak fra bilen til Eivind nedover mot skankesvingen. Han fyrer ordentlig, men han bremser noenlunde fornuftig her og holder sporet. Og Selström har altså to nordmenn nå mellom seg og Eivind Oppland. Og det bare for Eivind å kjøre. Det remmer og tøy kan holde på en viss åpning her, og det gjør han. Er oppe på to hjul I svingene på asfalten der. Det varmt fornuftig. Bør ikke ta noen store sjanser. To runder nå. Det skal kjøre seks runder altså. Da jeg helt sikker på at han har puls på 190 minst inne der. Nå det bare teknikken som kan avgjøre. Nå altså Selström forbi Gunnar Kittelsen oppe på en tredjeplass, svensken. Var han Bjørn Skogstad igjen foran, men det en viss avstand frem til Skogstad, så det tydelig at Gunnar Kittelsen har et eller annet problemer, for Ingvar Karlsson gikk også forbi, så jeg. Og Bjørn, han ligger der, og det godt for Eivind Oppland at Bjørn ligger der, for Bjørn pleier å ha brei bil I A-finalen. Da pleier han å bruke banen ordentlig slik at den som skal forbi, han må kjøre helt rundt. Men Selström greier heller ikke å komme helt opp I bakfangeren på Bjørn Skogstad. Nei, men Bjørn, han ligger og beskytter andreplasslinja her. Absolutt helt uinteressert I hva som Eivind gjør foran der. Han kommer til å kjøre på sporet hele veien her nå. Så godt kjenner jeg Bjørn. Og vi ser her at Eivind har dratt skikkelig fra nedover mot skankesvingen. Og Bjørn Skogstad holder innersporet der og slipper ikke Lasse Selström til. Det passering 4 eller 5 og kommet helt ut av tellinga, ja. Ja, men det går bra. Nordmennene, to nordmenn leder her og... Eivind kjører meget bra. Han kjører skikkelig fint. Han rett ut av svingene. Han holder idealsporet rundt her nå. Og kun interessert I å komme først I mål. Og Eivind, han har altså vunnet av fem EM-runder denne sesongen. Med seks seire, så han da oppe bare på seire. Så han oppe I 120 poeng, vet vi. Og ingen kan frata han titlen hvis denne stillingen holder seg til mål. Og ser vi at Selström ute og ligger og banker litt på bakdøra til Bjørn. Og Bjørn gjør det eneste rette. Han holder igjen og kjører trangt. Og kommer ikke til å slippe forbi noen her. Det helt klart.
Og så går den siste runden. En runde igjen altså. Og Selstrøm. Eivind leder foran Bjørn Skogstad, Lasse Selstrøm og Ingvar Karlsson på fjerde. Gunnar Kittelsen på femte og Jos Kuipers på sjetteplass. Og nå er det snart bare en halv runde igjen, så er EM-titlen din, Eivind Oppland. For andre året på rad. Og her sånn skal det bli kamp om tredjeplassen også, for Ingvar Karlsson er slett ikke sagt nei takk til tredjeplassen. Men Bjørn Skogstad holder andreplassen forløpig. Slipper ikke svenskene forbi seg. Nå er det bare noen hundre meter igjen for Eivind Oppland, som går inn og vinner her for andre året på rad. Elegant på Lyngåsbanen. Elegant kjørt av Eivind Oppland. Og se her, han vinker, han bremser og vinker. Han vinker. Og Bjørn blir nummer to. Eivind Oppland vant for andre året på rad og er europamester i rallycross divisjon 1. For andre året på rad, Eivind Oppland fra Trondheim. Gratulerer med dagen, og Lasse Selstrøm er fremme der og vinker, og gratulerer. Gode venner, som vi fortalte før finalen. Og dette var moro. Ja, det var 15 000 tilskuere må da være her i dag i det flotte været. Og det var veldig bra kjørt. Eivind tok starten, kom fornuftig ut her og var aldri truet etterpå. Og Bjørn kom fra et spor bak og fikk en kanonstart som gjorde at han kunne komme seg til andreplassen. Her ser vi starten da i repetisjon. Etter var det 24 starter det var, så kom altså Eivind først ut, og vi ser Bjørn Skogstad på inneren der. Presser, men ikke noe ulovlig. Han ligger helt, de er nesten ikke borte i hverandre engang. Bjørn Skogstad, Lasse Selstrøm, og greier altså å hive seg først inn i skankesvingen. Der har vi to stykker som har kriget mye i divisjon 1 tidligere også. Bjørn Skogstad var fremme og gratulerte, og jeg er sikker på også at Eivind takket Bjørn Skogstad litt der for hjelpen. Ja, det kan du regne med. Bjørn var klar over at det var ikke mulig å ta igjen Eivind med mindre han fikk et duell. Og nå tar han noen gledesvinger der borte, noen skankepiruetter, som vi kaller dem. Ja, dem er bra. Det er litt vanskeligere med divisjon 1 bil enn med divisjon 2. Men det ser ut at det kommer seg til å noenlunde rundt i alt. Og Bjørn Skogstad er også utrolig fornøyd. Han har jo hatt, som vi har antydet, en litt vanskelig sesong. Han lå på femteplass altså, har en annenplass fra Frankrike som beste plassering i år. Og så her, her passerer Eivind mål. Og som vi har vært inne på flere ganger i løpet av sendingen i dag og i går, det gir altså resultater. Ja, det er to glade nordmenn der som virkelig er fornøyd med dagen. Jeg vet ikke om Lars Ola Sandelin er i fullt fyrsprang et eller annet sted. Det er ikke så lett å komme til inn på her, for det er jo selvfølgelig sikkerhetsforskrifter som gjelder. Om vi kan få tak i Eivind Oppland etter hvert, i hvert fall skal vi prøve det noe senere. Jeg jobber så godt jeg kan med saken, men det er ikke sikkerhetsforskriftene som er problemet. Det er å finne Oppland. Ja, nå kommer han mot deg bortpå der i S-svingene med front mot deg. Og nå ser vi et lett travende TV-team på vei utover. Skulle nesten tro de vann på Bjerke. Der kommer Eivind. Skal vel inn på indre bane, inn i såkalt Parc Fermé. Han er europamester. Hadde TV-teamet vårt stått stille nå, så hadde den kommet tilbake til dere. Hilser på sponsorer. Det er moro å se at Eivind har klart i år igjen. Han har jobbet veldig hardt i mange år. Og det er et hardt arbeid som ligger bak disse to EM-titlene han har fått til nå. Ja, han står nå akkurat på målplata. Ja, der ser det endelig ut som vi har fått tak i Eivind Oppland også. Eivind Oppland, det er bare én ting å si. Gratulerer. Tusen takk for det. Det var denne teorien din da, med at du har vunnet hver gang det har vært et jubileum i familien, og nå var det sønnen din som fylte år i dag, og det slo til. Jeg sitter rovert. Jeg elsker jeg. Det er bare så godt. Det må være en fenomenal følelse, Eivind Oppland. Annet EM på rad. Det er helt skjønt, og
Det var et helvete på starten når jeg hadde en kjøpstørrelse, så fikk jeg se Lasse fikk en, og da klarte jeg å roe ned litt nervene. Jeg tror de hadde litt problemer med lyset bort der, men når jeg fikk komme i gang, og så alpåtid fikk jeg se Bjørn og nummer to da. Ja, da jeg var så glad da at det var godt å beskrives. Hele Lyngås, hele Norge gratulerer deg. Tusen takk for det, og jeg elsker alle av publikum her. Ja, det var ikke upopulært akkurat det der. Da ser vi EM-stillingen da, med Eivind Oppland i teten. Uslåelig 137 poeng foran Lasse Selstrøm, Jos Kuipers og Bjørn Skogstad på en femteplass. Per Eklund, pole position. Hva har du å si til det? Ja, det er jo bra. Det er bra utgangsläge, men det gäller få en bra start. Och så får vi se ner i skankasvängen om jag grejer den. För det blir inte lätt med Ludvig på sida där. Han vill vinna. Du har en seger tidigare i år i EM och möjligheterna är ju goda till att du kan ta en till här. Hurdan funkar bilen? Ja, bil fungerar 100% har han gjort. Det beror väl på om han räcker till nu, för det blir törrare och törrare nu, så det går fortare och fortare. Får vi se om farten räcker till. Men han är bra i starten det är han. Så vi ska köra om ett. Och närmar chauffören räcker han till? Ja, det får vi se då. Det får vi se då. Det har gått bra upp till nu i alla fall. Jag har kört två gånger och vunnit två, så det får vi vara nöjda. Lycka till, Per. Tack. Ja, Per Eklund, han är en populär man han. Här har han alltså pole position och Ludvig Hundspets står vid sidan han. Så Martin Iversen och Kenneth Hansen. Vi har Mikael Jernberg och Martin Skanke bakerst. Martin bak med den gula bilen. Och ska vi se på Martin då. Här är långt. Ludvig. Ludvig tog starten. Ludvig tar starten foran Per Eklund och Kenneth Hansen. Och Martin, där är du på en fjärde plats. Men det var Ludvig Hundspett alltså som tog starten här. Fantastiskt, och vi ska huska att Ludvig Hundspett, han är med i kampen om EM-titeln i division 2. Han har inte gett upp. Han ligger riktigt nog på en fjärde, på en tredje plats, del tredje plats med Jernberg. Og Ludvig kjører kanonbra, vi skal ikke glemme heller at det er spenningsmoment om motoren hans holder. Ludvig er jo en av de mest lovende sjåførene vi har. Kommer fra divisjon 1 med en EM-titel. Og se her, her viser han alle sammen bakhjula. Nå fyrer Ludvig, det er helt sikkert. Vi husker kjøringen hans i tredje kvalifiseringsomgang. Her er vi inne i bilen. Det er tett bak her, og det er bra for Ludvig. Ludvig går løs nå, og Per Eklund, han ligger og holder igjen litt. Kenneth Hansen på tredje, Martin Skanke på fjerde. Og her sånn skal de som ligger bak passe seg, for Martin er skikkelig tent her han nå. Jeg snakket om denne dobbeltseieren, altså norske dobbeltseieren da. Tre ganger tidligere bare, senest i fjor. Og dette kan gå altså. La oss krysse fingre fra motoren til Ludvig Hundspett fra Kvinnestad holder da. Ja, det håper vi det gjør, og du ser her. Det er Kenneth Hansen, se her, her går det unna. Her er det travelt foran her, og de ratte guttene nå. Det er ikke noe søndagstrøl, og så kommer Martin prøver seg på ytteren til Kenneth. Og ligger og banker på, nå ser vi fangeren til Kenneth, den henger etter som et sånt et slepetev. Ja da, og se på den ledelsen, han har jo 150 meters ledelse, Ludvig nå. Ja, Ludvig. Passering etter tre runder. Ludvig kjører kan veldig bra. Martin Iversen ligger på femte. Ja, de jager alle sammen her. Alle de fem som ligger bak her, de følger på. Og det er tett som hagl. Ja, for en oppvisning så langt. Det nærmer seg altså fire runder kjørt da. Bare to runder igjen. Og det er voldsom kamp om andreplassen. Se inn i bilen til Kenneth Hansen her. Og så er Martin prøver seg forbi. Og Martin er forbi. Langt ut i potetokkeren. Og det betyr at Martin Iversen gikk opp på tredjeplass bak Kenneth Hansen. Nå er Kenneth Hansen på en annen plass altså. Hvis han vinner, Kenneth Hansen, så er han sikret EM-titlen i år. Men ingenting tyder, er det 200 igjen nå. Nå er det bare et motorhavari, tror jeg, på Bilte Ludvig, som kan hindre han i å vinne og gi EM-titlen til Kenneth Hansen. Vi ser nå at Ludvig har skikkelig avstand nedover, og det er tett nedover i skankesvingen. Martin Iversen ligger like bak Kenneth Hansen, med Martin Skanke etter. Martin og Martin bak Kenneth. Det, og Ludvig kjører bra, han er... Nei, det var bare støvel, eller begynner å ryke av motoren til Ludvig. Ja, virker litt sliten denne motoren, han gir litt blårøk når han slipper gassen. En runde igjen nå. Men den holder en runde. Ja, han må jo dytte den i mål da. Ja, nei, vi er nødt til å krysse litt fingre her, regne om at det går. Nå synes jeg det begynner å bli mer og mer røyk ut av bilen. Ja, se her! Ja, du ser i nedbremsningen der. Kan det hende at motoren blåser da? Nei, la oss inntil ikke håpe den. Nå er det under en halv runde igjen. Vær forsiktig nå, Ludvig. Vær forsiktig, men hvis du gir på skikkelig gass, så triller du i mål til seier. Ja, så langt foran æren. Det er like før. Ja, det har
armen ute. Han har armen ute. Han har armen ute som seier. Som seier. Ludvig Gunde skår inn og vinner. Han vinner divisjon 2. Og vi har dobbelt seier her på Lyngåsbanen for andre år på rad. Kenneth Hansen nummer 2. Ludvig Iversen nummer 3. Og Martin Skanke som en stund var oppe på annen plass blir nummer 4. Ja, vi får vel kalle den for Martin Iversen, selv om Ludvig-navnet nå virker som det beste av oss her. Kalte jeg Ludvig Iversen. Ja, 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 det går bra. Det går bra i dag. Det var jo ikke noe skam på det navnet der, nei. Ludvig Hunspeth, altså. Ludvig Hunspeth har vunnet fra Kvinnesdal. Var Europamester i divisjon 1 i 1993. Ludvig Hunspeth. Og det var virkelig en avslutning her på årets Lyngås-stevne. Og for en start som han tok. Han tok en start, og de andre ser jo nesten ut og står parkert og første mann frem. Og Lars Ola, kom der bort da. Kom der bort og få en prat med Ludvig Hunspeth. Kom igjen! Ludvig Hunspeth, verdens gladeste kvinestøl, gratulerer! Takk for det. Det var kjempe. Det var eksplosjon! Men vi var så redd. Vi var så redd for motoren den. Det begynte å ryke blått på slutten. Du, jeg oppfatter ingenting. Jeg så på temperaturen, det var på 105, ok, tenkte jeg, det får gå, det holder, og det var deilig. Er dette den største dagen i ditt liv? Jeg vet ikke, jeg tror Kjeringa hører på, så jeg er omtrent den største. Ja da, han har tatt et viktig, ja, vi ser at her er det varmt under panseret. Han har tatt et langt steg videre han mot i hvert fall en plass på pallen når EM-sammendraget skal gjøres opp til slutt, altså etter Hestering den 6. oktober. Og se på den starten til Ludvig Hunspeth. Du kaster seg inn foran Per Eklund. Du ser bilen bare reise seg opp og skyter av gårde. De andre har ingen mulighet til å holde følge med. Og dette er Europamesterbilen til Martin Skanke fra i fjor. Vi minner igjen om det. Ja, den er en fantastisk fin bil, og Ludvig gjør ikke skam på den bilen der. Han er jo en av de litt yngre sjåførene som kommer opp fra divisjon 1 til divisjon 2. Og er jo med helt i toppen i år. Ja, vi har opplevet en stor finaledag da, med seier til Norge både i divisjon 1 ved Eivind Oppland som avgjorde EM-titlen, og ved seier til Ludvig Hunspeth i divisjon 2, som nå altså virkelig er med i toppstriden om EM-titlen, men det er igjen to runder i Tjekkia og i Tyskland ettersom den finske runden dessverre ble strøket. Det betyr at 7 av 11 EM-runder teller i årets sesong. Og vi skal heller ikke glemme at Martin Iversen kom på tredjeplass etter Kenneth Hansen. Så vi har jo to mann på pallen i divisjon 2 i dag, og det er jo kjempebra. Ludvig Hunspeth er oppe på en annen plass i EM nå etter Kenneth Hansen da. Mens Jean-Luc Payet, som lå på annen plass, ikke er med her. Han kjører det franske mesterskapet denne sesongen, men kan altså komme sterkt tilbake da. Med seire for eksempel i Tjekkia og Tyskland. Og som jeg da har antydet, Kenneth Hansen, han leder altså i EM-sammendraget etter 9 runder, der 7 teller. Vi har strøket de to dårligste plasseringene, 123 poeng. Men vi ser at Ludvig Hunspeth ligger bare 11 poeng bak, 112. Payet på tredje, Jernberg på fjerde, Eklund på femte og Will Gollop, som heller ikke var med her på Lyngåsbanen fra England. Han ligger på en sjetteplass. Ja, midt oppe i seiersrusen så skal vi heller ikke glemme en mann som heter Martin Iversen, som faktisk kjørte inn da til en tredjeplass i A-finalen i divisjon 2 etter Ludvig Hunspeth og Kenneth Hansen. Og Lars Ola, du har tak i Martin Iversen, du? Ja, jeg har tak i Martin Iversen, og du må vel egentlig være veldig godt fornøyd med løpet ditt? Jeg er veldig fornøyd. Etter utgangspunktet så er jeg kjempefornøyd. Jeg kunne ikke egentlig bli bedre. Hadde du noen tekniske problemer underveis, eller lå du egentlig bare og passet på plassen din? Nei, ettersom jeg kom ut som nummer 5, tror jeg det var, så selvfølgelig prøver du, men det kan jo skje ting med den foran, så, men det er også viktig å være litt tålmodig. Da. Det virker som om Team Iversen er meget godt gående for tiden. Dette holder sesongen ut, Martin. Ja, vi får håpe det. Nå er det ikke røket noe girkasse denne gangen, så vi får håpe det holder resten ut. Eivind Oppland vant altså divisjon 1 da, men det er ingen tvil om at han fikk god hjelp av denne mannen, Bjørn Skogstad. Ja, Bjørn Skogstad, for det første, du kjørte et meget bra løp.
Ja, jeg var heldig med starten i dag, og løpet gikk for så vidt bra. At Øyvind vant, det var vel lunt. Han er europamester, han har vært verst i år. Og jeg skulle jo gjerne ha slått den, det ikke det, men jeg veldig, veldig glad for andreplass her hjemme på Lyngåsbanen. For hjemmepublikum. Jeg klarte det også i Frankrike i år, men vi har hatt litt problemer siden vi rullet i Irland. Så jeg veldig glad vi tilbake nå. Ja, for jeg skal ikke insinuere noen ting, men du var vel ingen dårlig mann å ha til å ligge bak og passe litt på rumpa til Eivind også? Nei, det er klart at jeg bremser jo ned Strelstrøm for å beholde min plass, og det gjør jo litt rom for Øyvind. Men jeg tror ikke noen kunne ha tatt Øyvind i dag uansett. Jeg skulle gjerne ha prøvd, men jeg hadde mer enn nok med han som var bak på fangeren, så jeg må si jeg er bare glad. Og her kommer Europamester i divisjon 1, 1996, Eivind Oppland inn på premiepallen. Han skal få en champagneflaske av Drammens ordfører Lise Kristoffersen. Sammen med seg har han Bjørn Skogstad og Lasse Selstrøm. Det var en fortjent seier, og en selvfølgelig, det er unødvendig å si, en meget, meget populær seier her på Lyngås motorbane. I et praktfullt høstvær, og da venter vi vel bare på champagnespruten da. Da gjelder det å passe seg her. Men han får heller vaske kjøredressen når han kommer hjem til Trondheim. Vi gratulerer Eivind Oppland med seier og med EM-titel. Han har sett hvor mye på Hortland som vant her i fjor. Og i divisjon 2, også en nordmann på toppen av seierspallen med den samme bilen som var vinnerbil her i fjor. Men denne gangen med Ludvig Hundspeth bak rattet. Vant altså foran mannen til venstre, Kenneth Hansen, som fortsatt leder EM, og Martin Iversen til høyre. Og det er Liers ordfører Ulla Nevestad som deler ut flaskene denne gangen. Så det ble en helnorsk dag, kan vi trygt si, på Lyngåsbanen for fjerde gangen. Dobbelt seier til Norge, både i divisjon 1 og divisjon 2. Og denne glade mannen på toppen her, han kjørte altså et fantastisk løp. Skal vi se på noen av bildene fra seiersrunden hans. Her kommer han. Ludvig Hundspeth tok sin andre rundeseier denne sesongen. Vant altså både i Portugal og Irland. Og nå sin tredje og ligger på annen plass i Europamesterskapet i det to runder gjenstår. Med alle sjanser til å ta igjen Kenneth Hansen som leder. Jeg tror Ludvig kan være størst. Da er vi klare for champagne-spruten igjen. Vet ikke om kvinnestøren er så vant til å sprute med champagne, men det ser ut som det går bra. Ja da. Han slipper i hvert fall å dusje i dag. Ja, det var en populær seier til Ludvig Hundspeth. Da sier vi takk for oss, vi, fra 1996-årgangen av Lyngås.